Hei! Nå skal vi se på begrepet basis i forbindelse med vektorrom. Vi skal først og fremst definere hva en basis er. Vi skal se på en del eksempler. Og til slutt så skal vi se hvordan en basis faktisk kan gi oss et slags koordinatsystem for et generelt vektorrom. Før jeg tar den formelle definisjonen av en basis, så vil jeg se på et eksempel. Så da ser vi på et vektorrom V, som er definert som utspenninga av de her tre vektorene i R2. Og da vet vi at V vil være et underrom av R2. Så hvis jeg tegner opp de vektorene her i et koordinatsystem, så vil det være litt lettere å se hva slags vektorer V består av. Så da har vi først 1, 0 bortover her. Og så har vi 0, 1 oppover her. Så har vi 2, 2 oppover her. Og da vet vi at V består av alle lineærkombinasjoner av de vektorene her. Men da er spørsmålet, trenger vi egentlig alle de her vektorene for å definere V? For vi ser jo nå at 2, 2, den kan vi for eksempel få som en lineær kombinasjon av de vektorene her. Hvis vi tar 2 ganger den og plusser på 2 ganger den. Så det vil si at 2, 2 tilfører ikke noe nytt i den mengden her. Og vi kan faktisk definere V uten den vektoren. Så vi kan skrive og da påstår jeg at den mengden her, det vil være en basis for V. Mens den mengden her, som nå hadde med 2, 2, den påstår jeg er ikke en basis. Og grunnen til det, sagt litt uformelt, siden vi fortsatt ikke har definert hva en basis er, det er at når vi snakker om en basis, så snakker vi om en slags minimal mengde med vektorer som vi trenger for å utspenne rommet. Så da er vi klar for å ta den formelle definisjonen av basis. Så da lar vi S være en endelig mengde med vektorer i et vektorrom V. Og da sier vi at S er en basis for V hvis følgende holder. For det første så skal S utspenne V. Så det vil si at vi må kun skrive hver eneste vektor i V som en lineær kombinasjon av vektorer i S. For det andre så må S være lineært uavhengig. Og det betyr at vi skal ikke ha flere vektorer i mengden enn det vi trenger for å utspenne V. Så kan vi se på eksempel 1 på nytt i lys av denne formelle definisjonen. Og vi argumenterte jo for at V også kunne skrives bare som utspenninga av 1, 0 og 0, 1. Så nå kaller jeg den første mengden for S. Så kaller jeg den her for S-merket. Så la oss nå vurdere S og S-merket med tanke på de kravene som må oppfylles. Altså hvis vi begynner med å se om de utspenner V, så vet vi jo at S utspenner V, siden vi rett og slett har definert V som utspenninga av S. Og i sted så argumenterte vi jo for at vektoren 2, 2 var unødvendig, den tilfører ingenting nytt. Så S-merket vil også utspenne V. Men når det gjelder lineær uavhengighet, da ser vi at S-merket, den må jo være lineært uavhengig, siden det er umulig å skrive en av de vektorene her som et skalarmultiplum av den andre. Så den er lineært uavhengig, mens hvis vi ser på S, så har vi jo denne vektoren 2, 2, som vi kan skrive som en lineær kombinasjon, rett og slett ved å ta 2 ganger den første vektoren, og pluss på 2 ganger den andre vektoren. Så S vil være lineært avhengig. Så oppsummert så tilfredsstiller både S og S-merket kravet om å utspenne V, mens det er bare S-merket som tilfredsstiller lineær uavhengighet.
Så det er bare S-merket som er en basis. Så går vi løs på et nytt eksempel. Og her skal vi se på mengden av tre vektorer i R3 og bestemme om de danner en basis for R3. Så da må vi sjekke to ting. Vi må sjekke om S utspinner V, og vi må sjekke om S er lineært uavhengig. Så da begynner vi med nummer 1. Og i punktet her så skal vi sjekke at alle mulige vektorer i R3 kan skrives som en lineær kombinasjon av vektorer i S. Så da prøver vi å skrive opp en ligning. Så vi setter K1 ganger 1, 2, 0 pluss K2 ganger 0, 1, 1 pluss K3 ganger 1, 0, 2 lik vektoren A, B, C. Så nå må vi undersøke om den ligningen her er konsistent for alle mulige vektorer A, B, C på høyre siden her. Så vi må sjekke at det finnes K1, K2 og K3 som gir vektoren A, B, C. Og her har vi jo igjen endt opp med et lineært ligningssystem. Så vi kan igjen jobbe med den utvidede matrisen til dette systemet. Den matrisen her kan vi gauss-eliminere. Så da beholder vi første rad. Og så bruker vi første rad til å eliminere bort det totallet i andre rad. Og nå ser vi at vi har fått en ny rad her som kan brukes for å eliminere det ett-tallet der. Så da ender vi opp med den matrisen her. Og hvis vi nå for eksempel hadde hatt 0 i stedet for 4 her, da ville vi jo fått en restriksjon som A, B og C måtte oppfylle for at systemet skulle være konsistent. For da måtte vi hatt at C minus B pluss 2A var lik 0. Men siden vi ikke har noen sånne nullrad her nå, så får vi ingen restriksjoner som A, B og C må oppfylle for å være konsistent. Så det vil si at ligningen er konsistent for alle A, B og C. Så det vil si at S utspinner V. Så skal vi sjekke om S er lineært uavhengig. Og hvis vi tar utgangspunkt i definisjonen av lineær uavhengighet, så vil vi jo kanskje innse at det vi faktisk skal gjøre er å se på den ligningen her, der A og B og C er lik null. Så vi skal rett og slett se på et spesialtilfelle av den ligningen. Så la oss gjøre det. Så i punkt 2 så tilsvarer det at vi skal sjekke hva som skjer når både A, B og C er lik 0. Og nå vil vi jo få den samme utvidede matrisen. Bortsett fra at i stedet for A så står det 0 her. Og i stedet for B står det 0, og i stedet for C står det 0. Og når vi gauss-eliminerer, så vil vi få det her bare at vi setter inn for ABC lik 0. Så vi vil få 0 her, og 0 her, og 0 her. Og da kan vi jo lese ut løsninger ved tilbakesubstitusjon. Så da ser vi at K3 må være 0, K2 må være 0, og K1 må være 0. Så det vil si at den ligningen her har kun den trivielle løsningen. Så dermed har vi vist at S er lineært uavhengig. Så vi kan konkludere med at S er en basis for R3. Så skal vi ta et teorem.
Og nå skal vi se på hvordan en basis faktisk kan gi oss et slags koordinatsystem for et generelt vektorrom. Så da trenger vi først det teoremet her, som kanskje vil tydeliggjøre poenget med å ha en basis. Hvis S er en basis for et vektorrom V, så kan hver vektor V skrives på formen V er lik C1 ganger V1 pluss C2 ganger V2, og så videre opp til Cn ganger Vn, på nøyaktig én måte. Så det vil si at V kan skrives som en unik lineær kombinasjon av vektorene i basisen. Og da trenger vi også en definisjon. Så la S og vektorrommet V og vektoren V være som antatt i teoremet. Da kaller vi vektoren C1, C2 og så videre opp til Cn, som nå vil ligge i Rn, for koordinatvektoren til V med hensyn på S. Og den skrives på den måten her. Så vi plukker altså ut skalarene fra den lineære kombinasjonen som gir V, og så lar vi dem danne en vektor i Rn. Så i det teoremet her så er vi jo i et vektorrom V. Og vi ser på en vektor, lille v. Mens i den definisjonen så har vi jo beveget oss over til vektorrommet Rn. Så det at V har en basis, det gir oss faktisk en 1-til-1-korrespondanse fra vektoren V og til koordinatvektoren til V med hensyn på S. Og den 1-til-1-korrespondansen den får vi nettopp fordi V kan skrives på den formen her på en unik måte. Så da ser vi at det at V har en basis, det gir oss faktisk et slags koordinatsystem for et generelt vektorrom. Til slutt skal jeg se på et eksempel fra vektorrommet M22, som består av alle 2×2-matriser med reelle elementer. Så jeg skal finne en basis for dette vektorrommet, og så skal jeg etterpå finne koordinatvektoren til en gitt matrise i dette rommet. Så jeg skal finne en basis, og det vil jo si at jeg skal finne en mengde med 2×2-matriser, som for det første utspinner M22, og for det andre så må mengden være lineært uavhengig. Så nå påstår jeg at jeg kan la den basisen her være gitt som følger. Og for å vise at S nå utspinner M22, så vil jeg vise at en generell matrise i rommet kan skrives som en lineær kombinasjon av matrisene i S. Så da har jeg vist at denne generelle matrisen den kan skrives som A ganger den første matrisen i S, pluss B ganger den andre, pluss C ganger den tredje, pluss D ganger den fjerde. Så dermed har jeg vist at S utspinner M22. Og når det gjelder lineær uavhengighet, så er kanskje ikke det så veldig vanskelig å overbevise om. For hvis vi skal prøve for eksempel å uttrykke den matrisen her, som en lineær kombinasjon av dem her, så får vi jo problemer fordi her har vi et ett-tall her, mens alle de andre matrisene har null her. Så det vil vi ikke klare. Så jeg konkluderer med at S er lineært uavhengig, og dermed er en basis for M22. Til slutt så skal vi finne koordinatvektoren til den matrisen her.
Og det kan jeg gjøre ved hjelp av den oppskriften som jeg har laget meg her nå. Og nå har vi fire elementer i basisen, så koordinatvektoren vil jo nå være et element i R4. Og den består av 2, 3, 3, 4. Det var alt. Takk.